Velkommen til Skudeneshavn, først og fremst. Har du fått noen inntrykk av byen? Hva synes du? Jeg har vært her en gang før og holdt et foredrag om Tatra i 2005. Jeg synes det er skikkelig fint her. Ja. Og det er idyllisk og autentisk og verdt å ta vare på sånne steder. Ja, kjekt å høre. Hva med festival, Silkfestival? Hva synes du? Har du fått noen inntrykk av program og... Allsidig og interessant. Jeg kom sent i går kveld, så jeg har ikke fått sett noe enda, men jeg skal jo være her i dag. Ja. Få med meg litt. Så bra. Hva tror du om sånne festivaler som dette i forhold til det, å promotere leseglede og bøker og sånt? Er det viktig? Så klart, alt gir effekt. Og lokalplan er det bra, for vi er jo alle fra små steder omtrent, så det er bra det. Altså. Ja. Men kan man selv forvente noe utover festivalen, eller? Jeg synes det moro å være her, så de vet at den boka jeg skal skrive her, som jeg skal snakke om i dag, den har stor, bør ha stor lokal interesse, for det er jo... Det var veldig mange fra Karmøy og Haugesund-området som slo seg ned i Brokkli, og noen av de da, endte jo opp som hjemløse og som faktisk utliggere, eller de bodde i en brakkeby. Ja, for at, fortell nå jeg litt om Ørken Sur her med her boka. Det er en relativt ukjent historie for oss. Hvordan kom du over den egentlig? Jeg ble oppringt av en som heter Roger Kvarsvik, historiker som jobber på Bergens Sjøfartsmuseum. Han lurte om jeg hadde hørt om Ørkenens Sur, og ja, det hadde jeg gjort, for jeg skrev bøker om loffere og tatere. Loffere særlig, og da vi jobbet sammen, så vi er to om boka. Vi har vært i Brooklyn to ganger og gjort research, og brukt 4 år på å samle stoff og skrive en boka her. Så, hvem var det egentlig som havnet? Først fortell, hva er Ørkenens Sur? Ørkenens Sur er da et område i Red Hook, på 12 kvartaler cirka, hvor det bodde en søppeldynge, offentlig søppeldynge, hvor det var mange nordmenn som slo seg ned, hjemløse nordmenn, særlig sjøfolk, som da mistet, ikke fikk hyre og ikke hadde noe sted å bo. Det ble kalt Ørkenens Sur etter en kar som het Carl Holm, døpte sted 7. februar 1926. Han mente minnet om Ørkenens Sur, hvor Moses hadde vært i Bibelen, altså. Et sånn ubeboelig sted, goldt ubeboelig sted. Det var Ørkenens Sur, så det høres rart ut, men det var et veldig kjent begrep i Norge på 30-tallet. Ja. Og hvem var det som havnet der? I begynnelsen var det mest, vil jeg tro, alkoholikere. Etter hvert, etter 1930, særlig fra 1931, var det vanlige nordmenn, snekkere, carpentere, floorleggers, som var hjemløse, mannfolk, det var nesten bare menn der. Av de norske så vet vi bare om en dame og ett par. Det var en del utlendinger også, altså ikke nordmenn, men nordmenn var hovedkjernen, og det bodde kanskje 4 nordmenn på det meste der. Og det var egne gater, Depression Street, Hoover Avenue, Gospel Hill var det gudstjeneste hver søndag. De rydda seg land da, i storbyen. Og det var egne klynger med hytter. Gutter fra Bergen hadde en klynge, Haugesund, Kristiansand, Larvik og Oslo. Og da var det konger da, i hver klynge. Og så var det en borgermester fra Ørkenens Sur, han het Erling Olsen. Han regjerte med 2 knyttnever og sunn fornuft. Så det var et lite samfunn hvor de faktisk også... hadde utedo etter hvert, og de koblet seg til vannet, og de hadde regler, egen frisør, ei hore, og de hadde delt på arbeidsoppgaven, som var å sanke mat, og tigge mat, særlig sanke mat da. Kjenner du noen, til noen fra Karmøy som han var der? Hans Nesse. Fra Avaldsnes, han var der. Han var en solid arbeidskar, ikke noe boms i det hele tatt, og han bodde der og døde vel av hjertesvikt i 33. Han bygde seg ordentlig hytte, som det er bildet i boka, og han fikk hjelp av andre fra Karmøy. Vi vet at det var en del fiskere fra Karmøy som var der. De ga fisk til de norske som bodde i Brooklyn. Det var ca. 60 000 nordmenn i Brooklyn i 1930. Nordmenn, eller sønner og døtre av norskfødte. Og det var altså en del skippere og sjømenn som hjalp de her hjemløse. Så vi hører om det i kildene, at det var samhold mellom gutter som kom fra de samme strøka på Karmøy, i Norge, i Ørkenens Sur, i Brooklyn. Og det var jo også egne foreninger for de familier og sånn i Brooklyn, for personer som kom fra for eksempel Karmøy, og forskjellige steder på Karmøy. Jeg har bladd litt i boka, og det er fantastiske bilder. Hvor har du fått tak i det? Vi har vært i Brooklyn Historical Society og samlet bilder, bildearkiv. Og i tillegg så hadde Carl Holm, han som var der over 500 ganger, en norsk misjonær, var der over 500 ganger og skrev dagbok. Han hadde etterlatt seg et bildearkiv, og det har vi fått tilgang til fra barnebarnet hans da, som bor oppe i Midtvesten.
Utrolig bra. For bildene har mye å si her, altså. Det er viktig del av dokumentasjonen. Ja. Er det noen historier fra Ørkenen Sur som du husker spesielt, eller du synes er spesielt? Det var en kar fra Haugesund som bodde i en hytte. Han fikk tuberkulose og døde. Og da skulle egentlig den hytta svartelistes, altså du skulle ikke bo der, for da var de redd for at neste beboer ville få tuberkulose. Men det flytta inn en kar der som het Hans Hansen. Han var Ørkenen Surs eldste beboer. I 1934, januar, så skulle han tvangsflyttes fra Ørkenen Sur. De måtte bære den ut. Han førte sin egen sak selv og hadde $5 i lomma. Og da var han per definisjon ikke løsgjenger, og da kunne han flytte tilbake til hytta. Men da hadde han aldri fått tuberkulose. Og han døde da sommeren 1934, da var han 77 år, Ørkenen Surs eldste beboer, som da hadde bodd i en hytte som en kar fra Haugesund hadde eid. Og han døde av tuberkulose, så det var en fargerik type som blant annet lå sammen med masse katter. For rottene tok maten hans, så han da allierte seg med masse katter. Hadde ikke dyne, hadde frakker og katter som varma seg om vinteren. 1934, for da var det veldig kaldt. Ja. Da vil jeg si tusen takk for at du stilte her, og så lykke til med både festival og med foredraget ditt. Takk for det. Takk skal du ha. Ja. Ha det bra.